I vår ungdom. Ja, hva syns de om min sønn, da? Deres sønn? Ja. Riktig et lite sarmetroll, ja. Ordentlig god klump. Ja, men det aller hyggeligste syns jeg fru Meisel er at han og Ludvig ser jo virkelig ut til å ha funnet melodien sammen. Ja. Ja, men skal vi løsne litt? På båndene vil ikke de også ta den svære hatten. Det må jo være varmt. Oh, ja, takk, og Gud bedre så trangt jeg har fått i disse stolene. Jo, de forstår, fru Klinke. Min mann er også med. Han er bare nede på hotellet med vår bagasje, men kommer hit om et lite øyeblikk. Glimrende, fru Meisel. Jeg kan få deklarert denne forlovelsen allerede i aften.